Dette lenge siden, og på vei til Lysaker. Skal holde et foredrag. Skal møte et selskap som heter Digiflow. Og det foredraget passer jo veldig godt med det som jeg har pratet om med salg og markedsføring, fordi det Digiflow har hatt nå, det det man kaller på fagspråket en møtebookingsdag, hvor man da tradisjonelt sett ringer. Og så skal jeg da avslutte dagen deres med å kanskje fortelle litt mer om ja, hvilke andre metoder og verktøy man kan bruke, og hvordan man kan tenke møtebooking litt annerledes. Så som en selger i dag da, måten jeg tror rollen endrer seg på, at enten så må du bli dritgod på å bli kjent med folk. Det jo cold calle, nettverk ute på konferanser, banke på dører, liksom sende ut e-poster, nyhetsbrev. Altså, det sikkert andre ting dere også gjør, men spesielt liksom det å liksom kjøre den samme gamle bankingen. Enten så må du bli dritgod på det, eller så må du sørge for at du god på at folk blir kjent med deg. Og da må du bruke igjen de kanalene som der ute, som for eksempel LinkedIn. Hvor mange det som har en LinkedIn-konto? Ja. Og hvor mange det som poster hver eneste uke på LinkedIn? Og akkurat den øvelsen her veldig interessant. Fordi grunnen til hvorfor vi har klart å skape et selskap som på en måte spunnet ut fra oppmerksomheten vi har fått fra LinkedIn, nettopp på grunn av det som skjedde nå, hvor det veldig mange som på LinkedIn, men veldig få som poster på LinkedIn. Så det ikke en balanse i innholdsprodusenter og innholdskonsumenter. Så det denne øvelsen viser at det fortsatt en plass å ta på LinkedIn, fordi hvis du produserer innhold, så får du unormalt mye oppmerksomhet, selv om innholdet ditt shit. Fordi det mange som ikke poster, så de bare følger med. Så hvis det første ikke gøy, det å sitte og banke telefoner, det å liksom bli dritgod på den utgående aktiviteten liksom på den tradisjonelle måten, så det andre alternativet å bli dritgod på at folk skal bli kjent med deg. Skal ta opp liksom, plassen med å bli altså, Norges desidert beste på performance på LinkedIn. Vi skal vise at vi gjør alt vi kan for å få innpass hos LinkedIn sentralt, både London, Irland, og at vi får pratet med Ad Colony, som jo dette byrået som jobber sentralt med LinkedIn. Og så har jo du sagt lenge da, at hvordan ser Norges beste kampanje ut på LinkedIn? Hvordan det du setter opp det? Ja, Norges beste kampanje. Ja. Vi har jo kjørt sånn, altså hver eneste gang vi har lyst til å lære noe nytt da, noe ekstraordinært, så har vi veldig lyst til å bevise hvordan vi tar til oss den kompetansen, og det har vi gjort gjennom noen sprinter. Vi har kjørt YouTube-reisen, Snapchat-reisen, Dokumenting, læreboka, Twitch-reisen. Og nå skal vi sette igjen med LinkedIn-reisen. Converge skal bli det aller, aller helligste stoppestedet hvis du skal gjøre et eller annet på LinkedIn, og du et B2B-selskap i dag. Men vi må tråkke løsningen først og grave i møkka. Så de neste 10 ukene så kjører vi nå LinkedIn-reisen.
Vi i Converge, vi jo veldig flinke på inbound og det vi holder på med doku marketing spesielt, videoproduksjoner og alt det som har med innhold å gjøre. Men vi har også lyst til å gjøre de samme banebrytende tingene for outbound-aktiviteter. Selv om vi gjør veldig mye gøy internt, da, men det jo veldig ofte ting som ikke blir dokumentert. Men vi skal knekke den salgskoden, og er det en ting som ekstremt usexy, så er det det å innovere på salg og marked. Men det skal vi gjøre. Så Arthur og jeg nå, vi sitter og prospekterer, og vi har lyst til å komme inn på en ny bransje, arkitektfirmaer. Og det sånn typisk selskaper som bare en gjeng fagnerder, som dritgode, men som kanskje ikke like gode på de tingene som vi skal være flinke på. Og da må vi gjøre en god del research før vi tar kontakt. For er det en ting dette tiåret kommer til å bringe til oss med alt mulig som foregår digitalt, så er det at det å være hyperpersonlig og autentisk, det kommer til å trumfe alt annet. Så rått og ekte kommer også med dette tiåret her, i hvert fall for Norges råeste markedsbyrå. En ting som jeg tenker er viktig å si da, når vi prater om møtebooking og at ting skal være hyperpersonlig, så er det at en kjempefeil folk gjør når de skal booke møter, det at de ikke gjør nok research. Og derfor når de ikke gjør nok research, så klarer de ikke å skape denne storyen om hvorfor er det du egentlig tar kontakt. Fordi det jo fortsatt sånn at fordi at du har lyst til å booke et møte, så betyr ikke at jeg nødvendigvis har lyst til å kjøpe av deg. Så vi som liksom selgere, vi blir jo litt på opphengt i at vi har et mål å nå, eller at vi skal at vi alltid skal liksom nå dette budsjettet vårt, at vi skal tjene penger. Så glemmer du egentlig at jeg som kjøper, driter jo i om du tjener penger eller har et mål på deg med å bare booke et møte. Så når du ringer og sier, kan vi bare ta et møte for jeg har noe interessant å presentere, så tenker jeg, hvis ikke du har giddet å bruke tid og energi på meg, så har ikke jeg lyst til å bruke tid på deg heller. Og derfor så er det viktig å være hyperpersonlig og autentisk. Fordi i møtebookingsprosessen så handler det alt om tid. Du må demonstrere at du har vært å bruke tid på, så kanskje jeg har lyst til å sette en time til deg. Ja, det viktig å gjøre litt sånn utstyrssjekk. Vi har jo, det jo verdier her for flere millioner kroner, og i 2020 så må vi legge masse planer. En av de å liksom oppgradere utstyrsrommet vårt. Også en annen ting som veldig moro på utstyrslista vår, at nå som vi skal bli et byrå som ikke bare kan markedsføring, men som også virkelig knekker salgskoden, så skal vi utfordre den der kjipe salgsbjella, den der chipsklokka. Så akkurat nå så vet jeg at Jordan og Arthur på vei til Kuben videregående på elektrolinja der. For nå skal de få noen elektrostudenter til å lage en helvetes device i Storgata 5, både i 6. og 7. etasje. Så når vi får inn en flott ny kunde, så skal vi trykke på den der panic button, en rød svær klump, og så skal det skje noe greier her nede. Så det som vi sier, we kill boring. Så det må vi også gjøre med den salgsbjella. Everything is about an experience when you work with CompEdge. So we're hoping that this party button helps elevate our employee experience as well and makes it so it's really fun and exciting when we bring on, you know, when we make new sales, when we get new clients. We want to celebrate together, so we're hoping you can help us with that. Because we have looked for this button on the market everywhere. We cannot find it, so that's why we came to you guys. That we can actually make this happen. I cannot wait to tell Adrian on Monday.